Hvorfor det? Ja, hvorfor det? Hvorfor det? Hvorfor vekker han meg tidlig? Kan ikke du gå ned og kjelle den alene? Nei? Skal du vekke mamma nå? Hæ? Nå? Veldig godt godt. Hva må du kjenne med kokka nå? Hæ? Kokka bare åkte. 46 morgen. Da du vekke meg. Kan du ikke gjøre alene, alene kjellene? Hvorfor er du vekk en mamma? Si for deg hvorfor er du vekk en mamma? Eller hvorfor det? Det er vekk en pasenka, henne. Se på. Er det kortene? Er det kortet her? Så opp. Sitter fin. Jeg sitter maken meg nå. God morgen, mon. Hallo, god morgen. Happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day. I love you. Happy Valentine's Day.